Smittesituasjonen i Europa gjør at vi for en gangs skyld sender svært få medarbeidere til EM. Vi må i likhet med alle andre ta ansvarlige hensyn for å bidra til minst mulig smitte. Derfor vil både kommentatorer og studio være lokalisert i Oslo, sier redaksjonssjef Sjur Molven i Rettighetsskeiver Nent Group til NTB. Desember, håndball og TV har vært en vinner siden den norske VM-bronsen i 1986. Koronasituasjonen gjør jo at det blir et annerledes håndballmesterskap enn det vi er vant til, men vi er utrolig glade for at det i det hele tatt ble et mesterskap. Direktesendt sport er viktig for veldig mange, ikke minst i slike tøffe tider som vi opplever nå, og seerne kan være trygge på at de skal få et like godt håndballprodukt på TV3 og Viaplay som det de er blitt vant til de siste årene. Kommentatorer og studiooppstilling er tilnærmet likt som under VM i Japan i fjor. Daniel Høglund og Pettersen kommenterer, Ørjan Bjørnstad er programleder og har med seg Caroline Dyhre Breivang i studio. Der skulle også Ole Ærevik vært, men han er bosatt i Danmark, dermed blir han i stedet vår på plass. Ekspert og reporter i Kolding og Herning denne gang, sier Molven, vi vil selvsagt savne det vante publikumstrykket i arenaen, tilgangen på og kontakten med de norske spillerne og støtteapparatet, blir noe annerledes, noe mer avstand både vil om og det blir for å minimere risikoen for smitte, og i disse tider handler det da om å være kreative og løsningsorienterte for å sikre en så god dekning som mulig innenfor trygge rammer for alle parter. Hadde TV3 på det meste 1,7 millioner seere under M-finalen mellom Norge og Nederland, herre-M tidligere år ga også svært høye seertall. Nent Group sitter på håndballrettighetene for VM og EM begge kjønn til og med 2026.